Som dere ser så heter jeg Jan Erik og kommer fra Landbruksdirektoratet. Og skal snakke litt om miljøregistreringer i skog, MIS, med bruk av NiN. Bakgrunnen for det er at det er vi i Landbruksdirektoratet som har ansvar for MIS-metodikken, utvikling og opplegget rundt MIS-kartlegging. Og så tenkte jeg det at MIS er det sikkert ikke så mange som vet hva er eller har hørt om. Men nå har det jo vært litt styr i media i det siste, så kanskje det er flere som har hørt om det nå enn det var, enn det jeg tenkte. Så for moro skyld så tenkte jeg rekke opp hånda alle som har hørt om MIS. Oi! Det var jo nesten samtlige. Så det var bra. Det som jeg skal gjøre er å gi et lite innblikk da, i hva MIS er, hvordan det har oppstått og hva det brukes til, og spesielt i en sånn NiN-kontekst. Først litt bakgrunn. MIS opplegget startet egentlig i 1997 ved at Landbruksdepartementet etablerte et forskningsprosjekt som skulle bedre grunnlaget for forvaltning, og det vil si skogeiernes forvaltning av biologisk mangfold i skog gjennom å kartfeste spesielt viktige arealer for biologisk mangfold, og i områder der det drives skogbruk. Og det er litt viktig, fordi mange har trodd at MIS er en sånn heldekkende kartlegging i skog, og det er det ikke. Det er primært orientert mot områder der vi forventer tiltak, altså skogbrukstiltak. Det var Norsk institutt for skogforskning den gangen, nå NIBIO, som fikk det oppdraget. Og de har sett på skoghistorie, sett på strukturelle sammenhenger i skogen og på arter i ulike prøveområder, som er de som er til høyre der. Og jeg kommer litt tilbake til det. Og så er det en fundamental forutsetning for hvorfor vi har noe med dette å gjøre, da, og det er at det gis tilskudd fra staten til skogbruksplanlegging med miljøregistreringer, altså med MIS. Og det tilskuddet det er sånn rundt 50%, og så er det skogeierne som betaler resten. Og det fungerer sånn at Landbruks- og matdepartementet de tildeler oss et beløp i året som vi etter behov tildeler igjen til de enkelte fylkene. Og så er det de som administrerer på en måte iverksetter prosjektene ute i kommuner. Der. Den øverste figuren der, den viser i hvilket omfang de ulike livsmiljøene fanger opp rødliste arter. Utgangspunktet for livsmiljøene er at de skal fange opp rødliste arter, og det var rødlista i 1998 som var utgangspunktet for metodikken som ble laget den gangen. Og da er det antall rødlista arter da, som er i den øverste der, og så er det hekta på etter den rødlista fra 2015, som er litt annerledes, men sånn i alle hovedtrekk så følger de hverandre. Og da ser dere at det er stående og liggende død ved, rik bakkevegetasjon og gamle trær, som er de livsmiljøene som fanger opp de fleste rødliste artene, og det er kanskje ikke så rart, for det er der vi har de største arealene også. I figuren under så er det den samme rødlista som der oppe, men der er bare hekta på altså de som var trua da, av de rødliste artene. Så ja, det er jo akkurat samme forløpet på det. Men som sagt, hovedhensikten med livsmiljøene da, det er at de skal fange opp et stort antall av rødliste arter. Og det er forskjellige prinsipper for disse. Det ene er at vi figurerer ut
på grunnlag av tetthet og kvaliteter, altså konsentrasjon, det vil si antall stående død ved, antall liggende død ved per arealenhet. Det samme med rikbarkstrær, trær med hengelav, eldre løvvegetasjon og gamle trær. Og så det mer naturgitte avgrensninger, som selvfølgelig på bergvegger, leiraviner og bekkekløfter og sånt noe, men også rik bakkevegetasjon da. Der det jo ikke noe konsentrasjon eller tetthet, der det en ren klassifisering som grunnlaget for avgrensningen. Og det siste, det jo disse hule løvtrærne som jeg nevnte, de det en punktfesting av. Litt om ja, den prosessen som fra disse livsmiljøene. Jeg nevnte vi skal registrere et tilstrekkelig antall til at vi har noe å rangere og velge i for å etablere nøkkelbiotoper. Og prosessen da, det at man går gjennom de registrerte livsmiljøene, rangerer de etter biologisk verdi, prioriterer de, har dialog med skogeier for å få en praktisk tilnærming til det, sånn at det også en skal vi si, utvelgelse som tar inn over seg økonomi og mulighetene for de enkelte skogeierne. Men utgangspunktet, det første, det altså en rangering etter de biologiske verdiene. Og da får vi det som heter utvalgte livsmiljø, som grunnlaget igjen for nøkkelbiotoper. Og så ser dere at noen av de har, eller det en sånn, den lysegrønne figuren inni det egentlige livsmiljøet, og så det mulig å legge på en buffersone rundt det, slik at det livsmiljøet skal være stabilt over tid da. Og da det selve livsmiljøet pluss den buffersona som blir nøkkelbiotopen, som hensynsområdet som skogeieren, eller det området skogeieren skal ta hensyn til. Og i det som heter Kilden hos Nibio, så det noe som heter Skogportal, og der ligger alle livsmiljøer og nøkkelbiotoper tilgjengelig, sammen med mye annen informasjon som relevant å se i sammenheng med det. De livsmiljøene og nøkkelbiotopene, de for øvrig også i det økologiske grunnkartet hos Artsdatabanken. Så de bruker de tjenestene som vi har lagt ut for å få det inn der også. Ja, dette var for å vise litt sammenhengen mellom bruttoareal og det som blir valgt ut og blir nøkkelbiotoper. Så dette arealene for de enkelte livsmiljøene, og i hvilken grad de blir valgt ut til å bli nøkkelbiotoper. Så jeg regnet ut prosentene der, og som dere ser så går det fra litt over 70% for stående ved til litt over 90% for bekkekløfter. Det vil si det 70 og 90% av det som registrert som blir valgt ut og blir nøkkelbiotoper. Og det høyeste tallet der synes vi kanskje litt i høyeste laget. Det kunne vært registrert mer, sånn at det hadde vært mer å velge i. Sånn at vi ikke helt fornøyd med at det så liten forskjell på det som blir registrert og som blir valgt ut. Og helt til høyre der da, så ser dere fordelingen av de livsmiljøene, den innbyrdes fordelingen av de, og dere ser det egentlig det samme der. Det altså gamle trær, det rik bakkevegetasjon og liggende død ved, som på en måte de dominerende, og som de igjen da, livsmiljøene som fanger opp flest rødliste arter. I de årene som vi har holdt på, så det registrert, ja, dette tall som jeg laget i fjor eller forfjor, så det nok litt mer nå, men det 145 000 biologisk viktige områder, eller nøkkelbiotoper da. Det 70 000 av, som skogeierne har satt av. Og
Bruttoareal med nøkkelbiotoper på nesten 1,2 millioner dekar. Så det en del av de nøkkelbiotopene som gjennom skal vi si, dialog med Miljødirektoratet blitt vernet, det har blitt verneområder. Så drøyt 150 000 av de nå i verneområder. Så det litt over 1 million da, som nøkkelbiotoper i ordinær skog, og som skogerne tar hensyn til. I tillegg til andre ting som det forskrifter og restriksjoner og sånt noe på. Så poenget i dag var jo å vise at vi har tatt i bruk NiN. Og jeg skal ikke argumentere for NiN, det andre som har gjort veldig bra før i dag. Men vi synes det var naturlig når man først lager et sånt system at vår naturkartlegging også tar i bruk det systemet. Og det viktig å se det som skogbruket gjør og kartlegger også i en helhet på en måte i miljøforvaltningen. Så det noe av bakgrunnen. Og det innebærer ikke at vi endrer på at det de livsmiljøene som forskningen har funnet fram til som på en måte finner de fleste rødlista artene, sånn at vi skal fremdeles kartlegge livsmiljøer. Og de da definert etter 2 prinsipper i NiN. Det ene grunntyper, og det andre egenskapsobjekter, som Anders og andre har vært innom tidligere i dag. Og det meste av dette kjent, da. Alle de livsmiljøene som basert på egenskapsobjekter, som for eksempel døde og gamle trær. Sånn at det har ikke medført noe særlig, tror vi da, økt ressursbruk eller noe sånt noe for de som driver med denne kartleggingen. Det som har medført størst omlegging, det rik bakkevegetasjon, som tidligere var basert på vegetasjonstyper, men som nå definert med et knippe grunntyper i NiN. Og da det, for å kunne for det første klassifisere og avgrense det, så kreves det mer artskunnskap enn det som vi trengte egentlig på de gamle vegetasjonstypene. Og så har vi jo sett det at å ta i bruk det beskrivelsessystemet til Natur i Norge, det gir oss nye muligheter for videreutvikling av miljøregistreringene. Så det noe vi har begynt å se på nå i det senere da. Og det har også tydeliggjort områder der det behov for økt kunnskap gjennom økt forskning. Blant annet et prosjekt som Miljødirektoratet og vi tok initiativ til og finansierte, som heter Skogdynamikkprosjektet, som gjennom Artsdatabanken har vært gjennomført hos Universitetet i Oslo. Jeg vet ikke om Rune han skal si noe om prosjektet, det mulig han kommer så vidt inn på det etterpå. Vi har laget da en veileder for den kartleggingen som det gis tilskudd til. Og den har allerede kommet i flere versjoner. Det versjon 1.03 som gjeldende nå. Og den blir det nok endringer i fremdeles. Og det jo alltid sånn når man starter opp noe nytt, så ser man ting som kunne vært gjort annerledes og supplert med ting. Så den jobber vi stadig med. Og i det arbeidet med den veilederen så hadde vi uvurderlig hjelp av Universitetet i Oslo ved Rune Halvorsen. Uten bistand fra de så hadde ikke vi fått til dette såpass som vi synes det nå. Så skal jeg komme litt mer inn på de enkelte livsmiljøene og hvordan de fungerer i en NiN-kontekst da. Og da det de livsmiljøene som til venstre der, NiN-kodene, det ikke meningen dere skal bry dere så mye om det. Men alle de
livsmiljøene da, de plassert i NiN på ulike steder. Noen naturgitte objekter, sånn som dødved. Hule lauvtrær, de definert ved artene av lauvtrær. Og så det eldre lauvsuksesjon, som en tilstandsvariasjon. Gamle trær naturgitt objekt. Rik bakkevegetasjon som jeg sa, et knippe grunntyper. Så de jo da definert ved typeinndelingen i NiN. Og så det de siste, som sånne topografiske objekter, som landformer. Ja, og så bergveggtype inndeling da. Så dette på en måte de overordnede prinsippene ved tilnærmingen til NiN. Og sånn som vi ser det nå da, så det blitt et sånn en-til-en-forhold. Altså alt vi har i livsmiljø, opplegget vårt, med egenskaper og alt, de finnes i NiN-systemet. Og her et eksempel da, på noe av dette, hvilke registreringsvariabler vi har. Der jeg tatt liggende død ved, og der skiller vi på bartrær, lauvtrær, ulike dimensjoner over og under 30 cm, og ulike nedbrytningsgrader, lite og mye nedbrutt. I tillegg, der det mulig da, så skal vi angi det spesifikke treslaget, både for bartrær og lauvtrær. Og så det en del mer generelle variabler, altså skikting. Vi har 3 skogskikt, det enskikta, toskikta og flerskikta. Og så det uttørkingseksponering, vannmetning, kalkinnhold, som variabler som vi bruker igjen i denne her rangerings- og prioriteringssaken, ved siden av konsentrasjonen da, av de forekomstene. Det jo antall per dekar vi registrerer her, og der hvor det høy konsentrasjon, så får det en høy verdi. Altså det en sånn flytende rangering på det. Og så det noe som heter naturskogdynamikk og skogbestandsdynamikk, som av de tingene som vi mente det trengtes litt forskning på, og som jeg nevnte, og som det kommet resultater fra et prosjekt som gjør at det blir endring på de tingene der i neste veilederen vår. Og liggende død ved, det da et egenskapsobjekt som blir figurert ut. Jeg kommer litt tilbake til det, altså kriteriene for utfigurering. Og innenfor det egenskapsobjektet da, så skal vi også angi hvilke grunntyper det Og avhengig av størrelse så kan det jo være flere grunntyper. Vi har sagt inntil 3 ulike grunntyper skal utfigureres innenfor den figuren med liggende død ved. Og rik bakkevegetasjon, et annet eksempel, så det noen av de, jeg har ikke tatt med alle her, men det et knippe da, av grunntyper som jeg sa, som inngår i det. Og det grunntyper som både knyttet til fastmark, skogsmark, men også til våtmark og til seminaturlige tilstander og så videre. Så det vel, ja, det en 17-18, tror jeg, av grunntypene som inngår der. Og så det de samme registreringsvariablene i tillegg da, som vi har på alle. Altså de generelle for alle livsmiljøene. Dette med skikting og uttørkingseksponering, kalkinnhold, vannmetning og så videre. Så må vi bestemme oss for egentlig hvor mye vi vil ha av de ulike livsmiljøene. Og der har vi da laget inngangsverdier for de ulike livsmiljøene som avgrenser på en måte mengden som vi kartlegger, mengden av figurer vi kartlegger, og som også inngangsverdier som som da setter de faktiske grensene for figuren. Og dette gamle trær da, og der det, siden de gamle, så det jo naturlig å tenke på alder, og der det sånn at bartrær,
Der har vi oppgitt en konkret alder, 200 år på furu og 150 år på gran. Og det totalalder vi tenker på her. For lauvtrær det litt vanskeligere å fastsette alder. Og alder jo noe man kan borre etter, men det har man ikke lov til. For det et inngrep hos skogeieren som ulovlig. Så det kan man bare gjøre i prosjekter hvor skogeierne gått med på at man kan gjøre sånne ting, som boring. Så for alle oss andre som ikke inne i et sånt prosjekt, da, så må vi ved hjelp av, skal vi si, ytre kjennetegn da, prøve å anslå alderen på trærne. Så det satt et minsteareal, altså et minsteareal som tilfredsstiller trærne med riktig alder, og en innbyrdes maksimal avstand. Hvis avstanden mer enn de 20 meterne, da, så faller det utenfor utfigureringsområdet. Men alle trær som da mindre enn 20 meter fra hverandre, de inngår da i det som utfigureringsarealet. Så der bruker man altså da gamle trær og avstanden mellom de for å finne ut hvor grensen for figuren skal gå. Og hvis det arealet som tilfredsstiller det kravet mindre enn 2 dekar, så blir det heller ikke registrert. Det skal være over 2 dekar. Så det inngangsverdier. Og tilsvarende inngangsverdier med litt andre variabler og annen innretning det på de andre livsmiljøene. Så det sånn at vi har kartlagt ganske mye av det arealet som skal vi si, aktuelt å drive skogbruk i. I Norge så har vi rundt 83 millioner dekar produktiv skog under barskogrensa, som på en måte det skogarealet som det drives skogbruk i da. Men av det så det mye som ikke, det vi kaller ikke-økonomisk drivverdig, så vi vel nede på mellom 65 og 70 millioner dekar, som det som det potensielle arealet vi skal drive med kartlegging på. Og det arealet begynner vi å nærme oss. Det fremdeles en del kommuner og områder igjen, særlig på Vestlandet og nordover, som det ikke MIS-kartlegging, og som vi må prioritere å få til, da, så vi får det helt dekkende. Men der hvor vi har kartlagt fra starten av, så det blitt behov for revisjon. Og det vil si ajourhold av det som der. Og der har vi sammen med PFC Norge laget noen retningslinjer, et opplegg for en sånn behovsanalyse for å finne ut om det skal være revisjon i et område. Og det på en måte 2 utganger av det arbeidet, av den behovsanalysen. Det ene at man finner ut at tilstanden av ulike årsaker så dårlig at man velger å gjøre en fullstendig ny kartlegging i området, hvor PFC forlanger at alle skogeierne må være med. Og det et opplegg som vi gir tilskudd til. Og så det andre utfallet, da, det at man finner ut at her det såpass bra at vi velger å videreføre de registreringene som ble gjort i første runde, men gjør en ajourføring av ting som det kan ha skjedd noe med, sånn som på de bildene som jeg viser der. Det bilder som ligger inne i skogportalen, og som da opplagt av nøkkelbiotoper. Den blå streken nøkkelbiotoper, og i det bildet til venstre, ja, i begge for så vidt, så det jo opplagt at her det en feil. Det noe som burde vært ajourført, fordi der det en stor del av en nøkkelbiotop som blitt grustak i det ene tilfellet, og i det andre tilfellet så det jo vært hogd. Så det det som ligger i det vi kaller løpende ajourhold, da. Og det gir vi ikke tilskudd til, det må skogeieren dekke fullt ut selv. Så har vi, etter at vi innførte igjen da, årlige kurs for kartleggere, og for de som skal ta oppdrag
med MIS-kartlegging så forlanger vi nå at de skal ha gjennomført det kurset. Altså de som tar oppdraget må ha vært på det kurset. Og det et kurs som vi har utviklet i samarbeid med Universitetet i Oslo og skogkurs og på Biri. Nei, ja, nå det ikke på Biri lenger. Nå det jo nede på Flata ved Mjøsa. Som står for den praktiske gjennomføringen av de kursene. Så det en opplæring da i MIS-kartlegging, og i tillegg så har vi kalibreringskurs, som Anders var inne på, veldig viktig for at de skal kartlegge så likt som mulig. Så uavhengig av den oppmerksomheten som har vært i media, dette et opplegg som vi begynte med for et par år siden, for vi så at det var ting som vi syntes så feil ut av MIS-registreringer. Så vi har designet da et opplegg for evaluering og videreutvikling av MIS, hvor vi har lagt ut noen clustere i Norge, noen ruter, og innenfor det så har vi gjort da et statistisk utvalg av livsmiljøer som skal oppsøkes i felt og sjekkes for de punktene som står der, 1, 2, 3, 4, om inngangsverdiene i instruksen fulgt, om kvalitet på avgrensning av figuren, om det riktig livsmiljø som angitt, og de skal også registrere omfang av inngrep eller naturlige endringer som gjort siden registreringen da. Så det på hver enkelt av de livsmiljøene. Og så har vi laget et opplegg på å gjøre en mangelanalyse også. Det på et systematisk utvalg av disse undersøkelsesenhetene da. Så har vi et opplegg for å detektere mangler. Altså det vil si om det finnes livsmiljøer som burde ha vært registrert den gangen man gikk der første gangen. Og det opplegget vårt, det passer jo veldig godt inn i forhold til den kritikken som kommet i media nå da, i forhold til miljøregistreringer. Så vi tenker at vi jobber med en utlysingstekst på å gjøre det oppdraget. Og i media så blir det jo gjerne karakterisert som bukken og havresekken. Altså det bukken som har kartlagt sin egen havresekk. Og i dette opplegget så har vi ikke tenkt at det bukken som skal undersøke havresekken. Vi skal lage et opplegg hvor vi ikke i tvil om at det riktig. Yes, det var det.